det å slutte å røyke for han tror jeg ikke var så veldig vanskelig. For han er sånn som når han bestemmer seg for noe, så bare gjennomfører han det. Og det er ikke noe snakk om noe, sånn. Det er ikke noe deal. Da er han fast bestemt på det. Jeg har jo røykt siden jeg var, ikke så mye i begynnelsen, men jeg var nok 20 år, kanskje et par 20 år, som jeg begynte å røyke til selskap, vet du. Og synes det var helt greit. Alle røykte jo den gangen. Det var jo helt i orden, det. Og så ble det jo mer og mer, og så fikk jeg disse to barna mine, røykte da og jeg. Det var jo helt feil, da. Men det visste jeg ikke før jeg fikk barnebarn selv. Eller barn selv, og de fikk barn, da. Men i hvert fall så... Jo, røykte jeg, og så slutta jeg. Holdt på i 3 år, det var det lengste. Jeg skulle slutta bestandig. Alltid slutte, ville gjerne slutte, og klarte det ikke. En gang holdt jeg opp i 3 år, så tenkte jeg, ja, nå kan jeg ta meg en røyk til festlige anledninger. Og det gjorde jeg, og det skulle jeg aldri ha gjort. Det gjør jeg ikke mer, altså. Det var den ene gangen. Og full fart på 20 om dagen igjen. Og sånn, helt til jeg sa stopp. For 10 år siden, da slutta jeg. I vårt samfunn så er kols først og fremst en røykesykdom. Og det som er viktig hvis man får diagnosen kols og røyker, det er å slutte å røyke. Og grunnen til det er at da vil fall i lungefunksjon, som er typisk for kols, bli mindre enn hvis man fortsetter å røyke. Så røykeslutt er absolutt kjempeviktig ved kols, og det er, la oss si, like viktig som å bruke medisinene, særlig med tanke på hvordan det blir om noen år. Ved røykeslutt så er det viktig å komme fram til en motivasjon hvor man er fast bestemt på å bli røykfri. Det er ofte en lang prosess for mange mennesker, fra at man begynner å lure litt på om man skal slutte, til man virkelig har lyst til det, og til man sier at jeg skal ikke ta en eneste røyk resten av mitt liv. Det er i grunn den siste motivasjonen hvor man blir så fast bestemt på å slutte å røyke, at man ser seg selv som ikke røyker resten av livet, som ofte fører til at man klarer å bli røykfri. Men som sagt, prosessen er lang, og man kan ikke regne med å komme dit med en gang. Man begynner å tenke på om man skal slutte å røyke. Det er ofte en lang prosess. Så man må ikke miste mot i prosessen. Og det andre er at mange som til slutt klarer å slutte å røyke, har sluttet mange ganger før. Og det får man lære litt av, hva det var som gjorde at man begynte igjen. For de fleste har altså da, når de blir varig røykfrie, har slutta før, og de klarer å slutte, men de snubler litt i stien, og så begynner de å røyke igjen av en eller annen grunn. Veldig mange begynner å røyke igjen, for eksempel i forbindelse med at de drikker litt alkohol, eller er på en fest og tilbys for eksempel en røyk igjen. Og noen kjøper bare en liten tipakning for å ha på en fest, og så er de i gang igjen. 90% av de som tar en røyk igjen etter å ha blitt røykfrie, blir daglig røyker igjen. Så det er farlig å leke med ilden. Hvis man har røykt over 10 sigaretter om dagen, så er det sannsynligvis en god tilleggseffekt av de medikamenter man kan bruke for å bli varig røykfri. Og de enkleste medisinene da er nikotinpreparatene. De heter Nicorette og Nicotinell. Det finnes som tyggis og det finnes som plaster i forskjellige konsentrasjoner som plaster, avhengig av hvor mye man har røykt. Dette er håndpreparater som man kan få kjøpt uten resept. Og det øker risikoen for å bli varig røykfri hvis man bruker det. Men som sagt, de studiene som er gjort på personer som røyker over 10 sigaretter om dagen, og ofte langt mer enn det. Det betyr igjen at hvis man røyker under 10 sigaretter om dagen, så er det ikke noen studier som egentlig støtter at disse medikamentene er veldig viktige å bruke. Det vet vi ikke om det er viktig å bruke da. Og da kan det hende det holder med den motivasjonen man har for å bli røykfri. Det som ofte er plagen de første dagene man slutter å røyke, det er jo nettopp abstinensplager, de fysiske abstinensplagene ved at man har gått bort fra nikotin, og man føler seg rastløs og sur og vanskelig, og får ofte beskjed av den man lever med sammen om bare å begynne å røyke igjen, fordi det er så dårlig å ha i hus. Så det får man regne med at det er litt ugrei vei akkurat de første dagene. Noe av denne abstinensen kan da for eksempel dempes av en nikotintyggis eller et lite plaster hvis man bruker det.
Andre medikamenter man kan bruke i Norge i dag er på resept og heter for eksempel Champix eller Zyban. Og det som brukes mest nå er Champix. Det er et medikament som blokkerer litt av effekten av nikotin fra en sigarett, men som samtidig stimulerer den reseptoren litt, slik at du får faktisk litt nikotinlignende effekt av medikamentet. Man blir ikke avhengig av Champix-tabletten, men det blokkerer den nikotinen du tilfører utenfra, og gjør deg ikke så abstinent. Så det er det medikamentet som per i dag har den beste effekten i å gjøre folk røykfrie. Det vil synes som det er bedre enn både Zyban og nikotinpreparater. Men som sagt, nikotinpreparater er enkelt å få tak i. Det er enkelt å bruke litt sånn som man føler for. Og det er ufarlig å bruke nikotintyggis.